God kveld. Velkommen til Brettspill med Takras. Denne gangen så skal vi gå til litt annet type tema, nemlig atombomber. Atombomber og hydrogenbomber, altså ting som er virkelig farlige i verden. Derfor spiller Manhattan Project. Men spillet handler ikke om å bombrande med atombomber. Nei, det handler kun om å bygge atombomber. Og det er bombinger likevel, men ikke med atombomber. Det bomber hverandre med jagerfly og bombefly, men det er ikke atombomber. Det er helt vanlige bomber, og ingen blir skadet. Men først må vi teste ut den bomben jeg har laget nå, så får vi se. Ok. 3, 2, 1. Wow. Wow, ok. Det var litt heftig. Men, da har vi testet bomber i hvert fall. Så, da sjekker vi ut spillet. Er det like uforutsigbart som det her? Eller er det noe helt annet? Vi sjekker ut. Ja, her er det altså satt opp med 5 spillere. Dette er selve hovedbrettet. Det er ikke her det meste skjer også, men her er det som regel de viktige handlingene som skjer, den første handlingen. Så du kan kjøpe bygg her oppe, du kan sette bombefly, reparere bygninger, eller skaffe uranium og plutonium, og sånne ting. Mens det her det virkelig skjer, hjemme hos deg selv. Her er altså den grønne sin, og her er det plass til veldig mange kort, også utover det som er plass på brettet her. Og så har du fighters og bombers, altså jagerfly. Så har du masse markører da, i form av penger, 5-årige penger, bombemarkører, og yellow cake. Det er altså det som brukes for å lage disse stoffene her da. Du har plutonium og uranium. Men noe jeg synes er egentlig veldig kult, det er utseendet på disse her arbeiderne dine. Det er rene bobler med klær på, sånn enkle figurer. Morsom design, og det følger det samme designet gjennom hele spillet på. Alle kortene og alle illustrasjoner du ser, så er det samme type design, og det er like veldig enkelt å forholde seg til. Det spillet her er veldig enkelt. Du har disse arbeidene dine, som ser ut som sånne kule figurer. Og det første du gjør, hvis du vil, det er å sette en på hovedbrettet her. Og så etterpå så kan jeg sette så mange arbeider bare har plass til og vil på mitt eget brett. Og jeg kan holde på veldig mange kombinasjoner her. Hvis jeg trenger å få yellow cake, så kan jeg sette 3 ingeniører der. Som da kan gi meg muligheten til å lage litt uranium, plutonium, som da kan gjøre at jeg får penger, som da kan gjøre så videre, så videre. Så det kan balle på seg skikkelig her, etter hvert som spillet går. Og som regel da, i begynnelsen så er det gjerne til å sette ut en arbeider, og så få en liten handling, og så sparer du arbeideren til neste runde, og så videre, så videre. Men når det nærmer seg masse kort her, så er det som regel en runde, det er å sette ut en arbeider, og så gjør du alt det du kan her, så neste runde, så er du ferdig, da tar du inn alle arbeiderne dine, og klar for en ny runde. Og sånn går det an hver gang, sånn. Sett ut alt, ta inn alt. Sett ut alt, og ta inn alt, og gjør veldig mye. Så du kan virkelig hope seg opp her hvis du får tak i gode kort og ligger i tet. Men, å ligge i tet, det er skummelt her. For på midten av hovedbrettet her, så har du nemlig noe som heter for Airstrike, The World at War. Hvis for eksempel gul spiller setter en av sine arbeidere der, oi, så kan han gå i angrep mot hvem han vil, så lenge han har nok jagerfly til det. Og på hvert spillebrett så er det sånn her flyplass, eller flystripe da, som viser hvor mange bombefly du har, hvor mange jagerfly du har. Du ser korresponderen her. Så den gule har da 3 jagerfly og 3 bombefly, mens den blå har 7 bombefly opp med 1 jagerfly. Så det gul kan gjøre nå, det er altså å bruke sine 1 faktisk, bare 1 jagerfly, for tar han etter 0. Og nå er han helt åpen for angrep fra hvem som helst. Ok, 1, 2, 3, da kan du legge ut 3 bombemarkører rundt omkring på disse bygningene her. Så da gjør vi sånn, for eksempel, vi skader den en gang, og så skader vi den, ja, vi skader den 2 ganger vi heller, sånn. Nå er de ubrukelige. Men, ta det ro, arbeideren har det fint, de går i bunkersen nedenfor, ingen blir skadet i spillet her, det er bare lek. Så blå spiller er nå veldig utsatt for alle angrep her, det er ikke veldig mye plass her, det er bare 2 stykker om gangen. Men hvis nå lilla finner ut at han også har lyst til å bombe de blå, ja, dårlig eksempel da. Hvis en rød da hadde gått inn for å bombe de blå, så trenger han ikke å offre sine jagerfly helt rett, men hun har 3 ytterligere bombefly. Og du er ikke nødt til å bombe en spiller på hvert airstrike, nei, du kan sende så mange du vil og kan. Så det er et veldig krigerspill det her, men
ingen blir skadet, så det går fint. Men liksom, problemet her, han blå, han som leder i stad, han så veldig åpen nå for alle sammen. Og hvis det, det jo mye snakk rundt bordet selvfølgelig her. Altså, vi ser jo at blå leder nå, så da må vi stoppe blå for å få bygge den siste bomba si for å vinne spillet. Så da blir det sånn teaming opp mot den ene blå spilleren. Og det kan sørge for at blå ikke får den trenger og blir satt langt tilbake igjen. Og så er det kanskje rød som leder hele tiden. Så det her, rød har spionasje, som er også en kul ting å tenke på i spillet. Bare se så skyldig den røde spilleren her er helt uskyldig. Men, når den røde spilleren setter seg der, så går han opp et tak. Og nå kan han da infiltrere tre kort rundt hele bordet, så lenge det leder. Ikke bare for egenskapen til det tre kort han setter seg på, men han okkuperer plassen også. Så hvis den røde hadde satt seg på factoryen her til den blå, så kan ikke den blå bruke den etterpå. Nå er den ubrukelig akkurat nå da, siden den er bomba, men eksempelvis så er det mulig. Vi ser nå på den gule spilleren. Her. Der ligger det to røde brikker på uraniumfabrikken her. Og den gule får ikke brukt den, for det, han må rydde vekk alle sine arbeider først, og så får han brukt den der. Så det er en kjempefin måte å sette ut dine arbeider på, og så få de gode kortene som du ikke fikk i begynnelsen. Så det er ikke en vits å sure mulig for å ikke få de gode kortene som ligger her tilgjengelig. Men bare tenk på at du kan se de her kortene tilgjengelig. For du har alltid sjans til å spionere på det senere, og bruke og få nytten ut av det senere. Veldig bra. Men det du egentlig vil oppnå i spillet her, det er jo ikke bare å ødelegge for de andre og bombe for bombe de sånt, og bygge mest bygninger, nei. Det er slik å bygge bomber, atombomber, enten det er uran eller plutonium. Så bomberne ligger her, åpent. Oppskriften står hvor mange, det står her hvor mange vitserfolk og mange ingeniører trenger, og hvor mange plutonium trenger for å bygge den bomba her. I tillegg så kan du prøve å sprenge bomber, som vi viste i introen. Og hvis du prøver å sprenge da, så får du da en sånn poengbrikke. I tillegg så mister du brikken her. Denne bomba her, det går ikke litt. Men neste gang du bygger en plutoniumbombe, da får du mye mer poeng for det kortet igjen. Så hvis du sprenger og tester på en billig bombe, så får du mer uttelling for en dyr bombe senere. Så her får du 30 poeng i stedet for 16 poeng. Mye bedre. Så de kortene her, de ligger helt åpent, og det er helt til noen setter seg på bombedesignplassen her, at alle kan velge et kort. Og han som setter seg på den plassen der, han får to kort den ene runde her. Og så kommer det nye kort neste runde. Veldig viktig å huske hva som ligger her, fordi du må stoppe den du tror har fått kortet. For det er nemlig sånn, hvis jeg setter meg der nå, så tar jeg alle seks kortene, siden det er fem spillere. Så skjuler de for de andre, velger ett, og sender det videre skjult. Den personen tar et skjult derfra, og så et skjult derfra, og et skjult derfra, og så får jeg det siste i tillegg, sånn. Det som er tilbake på slutten, det er det jo ingen andre som vet, annet enn han siste mann. For de andre her, de har jo tatt ett og sendt resten videre, de vet ikke hva de andre tar. Så det er en fin måte å kamuflere på hva som er egentlig oppdraget ditt for noe. For det, de kan tro hva du har med tanke på hvor langt oppe du er på uran- og plutoniumskoleskalaen her. Men de vet jo ikke. Så det er mange kule ting med spillet her, og så har du en veldig kul ting også, det er at du har bestikkelsesbrettet her. Hvis du gjør visse handlinger her, så legges det en penge på bestikkelsesbrettet, som da, hvis du kjøper den dårligste bygningen, altså den som ingen vil ha, så får du penger for å ta den faktisk. Det er gunstig, for det er ingen begrensning i plass for brettet ditt, og du får penger. Penger er mangelvare ofte i spillet her. Så det er viktig å følge med på den skalaen her, hvem som leder på plutonium og uran. For det har en pekepinn da på hvilke bombeoppskrifter de sitter med. Du tror selvfølgelig at den grønne sitter med noen plutoniumoppskrift, og lilla rød kanskje har noe urangreier, det vet du ikke helt. Og rød har kanskje ikke noe uranfabrikk selv, men låner og andre. Så det er mange tanker her, og det er veldig viktig å holde debatten gående med hvem du tror kommer til å vinne, for det, ingen vil jo at andre skal vinne. Ok, det her er et rent worker placement-spill. The Manhattan Project. Det var Kickstarter for lenge siden, men nå kan du få kjøpt det ellers også i butikken. Men hva synes du om spillet da? Vel, det er veldig interessant. Du må hele tiden tenke på når du skal ta tilbake arbeidene dine. Og så må du tenke på hvor du setter ut arbeidene dine, og så må du hele tiden være på vakt på jagerflyene til alle de andre spillere. Så det er alltid noe å tenke på da. Du er alltid involvert i spillet. Så når du ser inn på andre sider og gjør en handling, så kan det direkte påvirke det du har. Særlig den spionhandlingen, den er jo veldig interessant og veldig mye kamp om. Av og til så vil noen komme veldig fort opp på den på grunn av litt dårlig timing, eller for alle andre, enten den spionen.
Man får veldig mange fordeler på den. Det er jo bare å hive inn på alle de gode kortene på naboene sine, og du får skikkelig gode gunster der. Så det er veldig mye interaksjon i spillet. Veldig mye, og det synes jeg er litt kult. Og dette med jag og flyerne som hele tiden må være på vakt på. Hvis du bygger et veldig godt forsvar, så vil andre tro at du bygger et angrep. Det vet du jo aldri. Og det samme med de da, når du ser at de har masse jagerfly, så vil de jo tenke at de har tenkt å angripe det etter hvert. Særlig hvis de har bombefly også til rådighet. Så vær på vakt hele tiden, og pass på at du ikke blir den som ligger best an, for det er veldig hit the leader her. Veldig mange går mot den som ligger best an med poengene og sånt. Men så har du den ulempen med dette her da. Du angriper en spiller som setter mange av sine bygninger ut av spill, og da må han, den spilleren der må bruke da tid og ressurser på å fikse bygningen igjen. Og så vil de andre kanskje gå og bombe på nytt igjen, for det, når han først er bomba, så er det lett å bombe videre. For nå har han ingen jagerfly igjen, så det er ingenting å... Ingen jagerfly må offre, det er bare bombefly, og det er ingenting det. Så spillet drøyer da. Det drøyer veldig når du kommer til det punktet der. Så hvis det er veldig mye angrep mot, eller mellom spillerne, så tar spillet veldig mye lengre tid. Spillet bør være ferdig før det går 2 timer. Det synes den er da. Hvis det går lenger enn det, så sitter jeg faktisk og kjeder meg litt for det. Ja, det er ikke så gøy å sitte og gjøre det samme om igjen og bare vente på den ene ressursen etter den andre. Sånn. Nå trenger jeg den ressursen, venter en hel runde igjen, venter den ressursen, venter en runde, og så kanskje kan jeg bygge et tomrom etter hvert. Veldig, veldig kjipt ulempe akkurat det her, men ellers, veldig bra spill. Jeg synes det her er et kjekt spill, og det er lett å lære, det er veldig kul grafikk, men bare være på vakt med denne interaksjonen. Hvis du er veldig offensiv, så kan du fort regne med at folk vil ta deg igjen tilbake igjen. Og hvis du er veldig defensiv, så kan det være at ikke du får noen ting, for du spiller litt for forsiktig. Og litt, ja. Det er ikke lette valget i spillet her, det skal jeg love deg. Men jeg synes at Manhattan Project er et fint spill. Og det anbefales godt, altså, så lenge du er klar over de negative siderne. Men, veldig bra spill. Ok. Håper du har koset deg med denne episoden av Brettspill med Takas, så sees vi kanskje igjen til neste episode. Så er det alltid å gå inn på den siden her, takas.net/brettspill, så kan du finne mange flere videoer om spill som jeg har spilt og snakket om. Ok, takk for nå.